Vet du hva som er bedre enn buss? Det er billig buss. Hei, jeg heter Marie. Dette er Tid for Tall, og i dag skal jeg snakke om en av de sakene som er veldig viktige for Rødt over hele landet, nå når det snart er lokalvalg. Nemlig at vi ønsker en bedre og billigere kollektivtransport. Jeg føler litt at sånn billigere buss, at det er litt 90-talls slagord. I hvert fall så var det sånn da jeg var barn, at når man snakket om miljøpolitikk, så handlet det ganske ofte nemlig om buss og tog, og at det å reise i lag var mye bedre og mer miljøvennlig enn å reise hver for seg. Men så skjedde det liksom noe med miljøpolitikken. Elbilrevolusjonen kom. Og man kan kanskje si det sånn at Norge har blitt litt Tesla-blind, eller i alle fall så har miljøpolitikken blitt det, og man har lagt ned veldig, veldig mye penger i at folk skal erstatte sin egen bil med en elbil. Og det er klart at det kutter klimagassutslipp, og elbil er en veldig viktig del av klimaløsningen. Men vi kan ikke stoppe der med å bare erstatte biler med elbiler. Fordi da vil vi fortsatt ha for mange biler, da vil vi fortsatt måtte bygge motorveier som bygger ned matjord og natur. Og selv om elbiler ikke slipper ut CO2, så er det ressurskrevende å produsere både selve bilen og batteriene, selv om det ikke skjer her i Norge. Og for det tredje så er det jo ikke sånn at elektrisitet er helt gratis det heller. Selv om det er fornybart med fornybar energi, så vet vi jo nå veldig godt de store naturkonsekvensene som er når man bygger fornybar energi, for eksempel vindkraft. Så for Rødt, så er det rett og slett å ta tilbake den gamle 90-talls-viben og si at det er bedre om vi reiser i lag. Da kan vi både redusere behovet for motorveier, vi kan redusere ressursbruken, og vi kan også redusere kraftbruken. Og derfor så er det en av de viktigste sakene til Rødt i det lokalvalget her, fordi det ofte er kommunen eller fylkeskommunen som bestemmer over kollektivtransporten der du bor. Og da har jo Rødt i Stavanger vært med på å sikre at kollektivtransporten har blitt helt gratis. Det har skapt litt sånn der en oppstuss, føler jeg, i media, fordi at det kommer eksperter, blant annet økonomer, og sier at det er en veldig dårlig idé. Uff, uff, kan ikke være gratis, sier de. Og da må vi tenke litt på hvordan økonomer tenker. Fordi spesielt de her økonomene, de synes jo at det er dumt at flere reiser med kollektivt. De sier at hvis det blir gratis, så kommer flere til å reise, og det er ikke bra. Men for meg og for Rødt så er jo det kjempebra. Hvis det at bussen blir gratis gjør at en alenemor kan ta med seg ungen sin inn til byen for å gå på gratis familiedag på museet, eller en som ikke har så veldig god råd kan dra og besøke tanta si, så er jo det kjempebra. Det er jo rett og slett omfordelende politikk. Dette er jo reiser som folk med god råd allerede har råd til å ta, enten med buss eller med sin egen bil, men som folk med dårlig råd kanskje ikke har råd til å ta, og som derfor ender at de blir sittende hjemme i stedet for. Så jeg mener at billigere, eller til og med gratis kollektivtransport, er veldig bra, fordi det gjør at folk som har dårlig råd får bedre råd, men også at det blir billigere å velge kollektivt. Fordi det er jo faktisk sånn nå at for veldig mange så lønner det seg å bruke bilen, fordi billettprisene er så høy. Spesielt kanskje enkeltbillettprisene, når du skal reise på liksom besøk til noen i helga, så er det billigere å reise med bil enn kollektivt. Og sånn kan det jo ikke være hvis vi som samfunn mener at det er bedre at folk reiser kollektivt. Så egentlig burde man ha en slags prisgaranti, som er at det skal bestandig være billigst å reise kollektivt. Rødt på Stortinget har foreslått å kutte i prisene på det som Stortinget bestemmer over, og nå kommer alle våre folkevalgte rundt i kommuner og fylker til å foreslå det samme på den kollektivtransporten som kommun og fylke bestemmer over. Så hvis du synes bedre og billigere kollektivtransport er en god idé, så synes jeg at du skal stemme på Rødt, og så kan du godt dele den der filmen, sånn at alle sånne smart asses som mener at gratis kollektiv ikke er noe lurt, kan få seg litt å tenke på.